Fordøyelsen. Fordøyelsen gjør det mulig å utnytte matens næringsstoffer. Fordøyelsessystemet består av munn, spiserør, magesekk, lever, galleblære og bukspyttkjertel, tynntarm og tykktarm og endetarm. Denne sekvensen går gjennom oppgavene til de forskjellige delene. Når du spiser, starter nedbrytningen av maten allerede i munnhulen. Maten blir blandet med spytt fra spyttkjertlene. Spytt inneholder enzymet amylase. Amylase starter spaltingen av stivelse. Spytt er dessuten bakteriedrepende og syrenøytraliserende. Ved å tygge maten blir den delt i mindre biter, som gjør at det blir lettere for enzymer å spalte stoffene, og sammen med spyttet gjør tygginga det lettere å svelge. Fra munnen går maten via spiserøret ned i magesekken. Maten kommer ned i magesekken via spiserøret. I magesekken blir maten tilført magesyre, som blant annet inneholder saltsyre og enzymet pepsin. Lav pH-verdi dreper de fleste bakteriene som er i maten, og er viktig for at pepsin skal fungere. Pepsin spalter proteiner ned til aminosyrer og peptider. Et peptid består av noen få aminosyrer, i motsetning til proteinene, som kan være tusenvis av aminosyrer koblet sammen. Dette foregår mens muskulaturen i magesekkveggen blander og fordeler innholdet i magesekken. Blandingen fra magesekken går deretter porsjonsvis gjennom lukkemuskelen i bunnen av magesekken og ned i tynntarmen. Øverste del av tynntarmen blir kalt tolvfingertarmen. Her blir blandingen tilført bukspytt fra bukspyttkjertelen gjennom en utførselsgang. Bukspytt er basisk. Det nøytraliserer den sure blandingen fra magesekken og tilfører enzymer som trypsin, maltase og lipaser. Disse spalter henholdsvis proteiner, karbohydrater og fett til mindre molekyler som tarmen kan ta opp. I tolvfingertarmen blir det også tilført galle. Galle blir produsert i leveren og lagret i galleblæra. Fra galleblæren tømmes gallen ut i tolvfingertarmen når mageinnholdet ankommer fra magesekken. Tolvfingertarmen inneholder gallesalter, som finfordeler fettet slik at enzymene virker mer effektivt. Opptaket av næringsstoffer skjer i tynntarmen, men for å kunne tas opp, må næringsstoffene brytes ned til mindre byggestener. Nedbrytningen av fett, protein og karbohydrater skjer ved hjelp av enzymer. Karbohydrater brytes ned til monosakkarider av enzymer.
protein til aminosyrer ved hjelp av andre enzymer. Og fett brytes ned til fettsyrer og glycerol av enzymer som kalles lipaser. Disse byggesteinene blir så absorbert av celler på tynntarmens indre overflate. Hvis vi ser på en bit av tynntarmen i mikroskopet, ser vi at den sterkt foldet. Disse foldningene kalles tarmtotter og øker arealet av tarmen slik at overflaten kan være opp til 300 kvadratmeter. Det tilsvarer arealet til en tennisbane. Den store overflaten og at mageinnholdet blir eltet fram og tilbake av muskulaturen i tarmen gjør at mesteparten av næringsstoffene blir absorbert. Resten av innholdet går videre inn i tykktarmen. I tykktarmen blir mesteparten av vannet og noen salter som natrium, klor og kalium absorbert. I tykktarmen er det godt miljø for bakterier, blant annet E. coli-bakterier. E. coli-bakterier produserer vitamin K, som også blir tatt opp gjennom tarmen. Fra tykktarmen går innholdet til endetarmen og ut som avføring. Denne sekvensen har vist hva som skjer med maten vi spiser på veien fra munnen til endetarmen. Karbohydrater, proteiner og fett blir spaltet til monosakkarider, aminosyrer, fettsyrer og glycerol. Denne spaltingen foregår i munnhulen, magesekken og i første del av tynntarmen. Næringsstoffene blir absorbert i tynntarmen. Vann blir absorbert i tykktarmen.